Så, men, altså, da må vi finne et bra sted da, å være. Ja, men altså... Det er kødd da, fordi det finnes jo faen ikke noen spøkelser. Nei, men altså, dette er jo ikke dokumentaren. Ja, men... Sånn. Det er jo karakteren sin selv. Ja, men... Har vi valgt noe annet, så har vi valgt noe annet. Ja. Ja, det er umulig å se skjermen da. Du, det... Jeg mener seriøst, det er jo begravd det folk. Vi vet det. Ja. Vi var på skoletur der med humor og filmen, og han sier fra når han slutter å filme. Ja, nå er jeg snart da. Men hva er det feilen? Her er det, vet du. Ja. Det er her de har gjemt alle det der geologsakene sine. Jeg har liksom aldri skjønt hva denne er til. Nei, ikke jeg vil. Aldri vært åpent. Det er sykt igloos, altså vi kommer ikke inn i kveld heller. Er det en hangar, eller? Vi kan jo bare sette opp et telt utenfor her eller noe sånt, da. Kanskje ikke ved veien, men altså litt lenger inn i skogen. Ja, de holder ved her og sånt, har jeg hørt. Jeg vet ikke hvorfor. Ved, ja. Gå inn. Oi! Dette her blir et bra sted å filme etter. Skikkelig skummelt. Her er det jo litt skummelt, da. Oi, sjekk, det er sånn... Jeg vet ikke helt ut av, dette her virker ikke høyt. Men du, altså, alt sånn er jo bare tull. Jeg kunne god følelse av dette stedet her. Ja, men hvis... Det er ikke spørsmål. Jeg er ikke redd på spørsmål, så det er bare... De... Gode... Nei, kråke. Det har blitt veldig... Shit, det er vanskelig å gå her. Ja, shit. Ops! Ah! Jeg håper ikke faller ned der, altså. Det er ikke farlig å falle ned der. Nei, jeg burde ha byttet sko, altså, hvis jeg... Ai! Ah, jeg brenner sleng, jævla. Hvor er det der? Råke brenner sleng. Sikkert. Ah, jeg burde ikke ta... Jeg burde ikke tatt på meg shorts. Akkurat nå, i hvert fall. I dag. Jævlig mye brennesle her. Hvorfor i helvete er det vann her? Du, Sigurd, hvordan kom dere over her? Jeg bare hoppet over. Over der? Nei, jeg tråkket på den greia til venstre der. Den da? Ja, den der. Og så hoppet jeg. Ja, kom inn da. Ja. Kom igjen. Og så hoppet du over? Ja, jeg har hoppet over. Faen, hva enda er det som jævlig? Ok, dette er jævlig stor sånn brennesle. Oi, det er enda et hus? Ja. Det visste jeg ikke. Hva har du sett på den jævla heim der? Oi. Dere er ikke sikre på om det her er det smarteste vi har gjort. Vi kan gå på siden der, og så ser vi hva som er der, fordi det er tydeligvis noe de prøver å grave opp her. Ja, ok. Vi går på siden her. Ja, så er den her sekker skjermen på kamera det hele tatt. Det er umulig å se nå hva jeg filmer. Nå må vi se. Fader er dette. Oi da, Skikk det vannet der som sko. Hvorfor er det gravet her egentlig? Det er ikke noen ting her. Altså, siden... Er det? Oppover her? Men dere, kommer dere, eller? Vent da. Det er sånn spennende at de vet noe. Hva er det vi finner nå? Jeg tror neppe vi finner regn. Ja. Vent da. Stopp. Nei, det er bare masse hjørne. Det er stivna hjørne. Er det stivna? Ja. Er det? Ja. Tror du ikke det er helt stiv? Nei, det ser ikke sånn ut. Vær så god. Nå er vi her i Lillehammer, en skog i Lillehammer, der vi jakter etter på dødelein. Dødelein, det er en gammel folkhistorie om et vesen som snur alt godt til ondt. Hvis det er sol, så blir det regn, og hvis det er levende, så blir det dødt.
Det er observert noe av et vesen oppe her i skogen. Dødereien er litt mindre enn en fullvoksen mann, og er fortsatt ganske rask og lever ute i skogen. Den er mest observert her oppe i Lillehammer. Nå står vi ved et trebruk som ble lagt ned på grunn av at en av arbeiderne ble borte ute i skogen. Og to dager etterpå så ble dødereien observert. Så vi skal rett og slett, vi er et team nå på fire stykker, og vi skal prøve å finne dødereien. Og se om det er sant, eller om det er fake. Takk. Ok, nå er vi på vei ut i skogen for å se om vi finner den her skapningen, så jeg glemmer alltid navnet på den. Dødeleien. Dødeleien. En sånn her tøddel. Så vi skal splittes. Vi tre skal gå sammen. Og så skal Ulrik her, som driver og klær på seg bak der, han skal gå alene. Så skal vi ha kontakt. Han skal gå vestover, og vi skal liksom gå nordover, eller noe sånn nordøst. Da skal vi ha kontakt via mobiltelefon, sånn at jeg ringer han hvis det er noe, eller han ringer meg hvis han ser noe. Så det bør være noe. Det bør gå ganske greit. Men... Da er vi klare. Da er vi klare, egentlig. Helt sokkla! Ja. Det siste det er at vi er nødt til å gjøre det om kvelden nå. Fordi at i folkehistorien så ser jeg at man bare synes om natten. Så dette er jo tegn på et veldig vanlig spøkelseshistorie, da. Ja. Om natten, liksom. Så det er... Og det vi gjør for å ikke bli liksom så redde, er at vi tuller litt. Ja, vi må ha lommelykt også, forresten. Hvem hente? Så... Ok, altså bare sier du noe. Kan jeg få ha opp mellom nervis? Yes! Ok. Ok? Ja! Yes! Ok. Vi skal nå ut... Erik... Ja, vær still. Ok. Vi skal nå ut og lete etter denne skapningen dødeleien, og finne ut om det er sant eller falskt. Jeg har med mobil, så jeg kan kontakte Garmon og Sander. Ja. Hvis noe går galt eventuelt, eller om det rett og slett bare skal ha kontakt. Så da skal rett og slett jeg gå vestover eller østover, hva var det? Du går vest, altså bortover grusveien her sånn, og så begynner vi å gå nordøst. Ok, og nedover bak de husene her, så er det skog som du kan se toppene her. Ja. Så da begynner vi. Ja, ok, ses nede der, da har jeg med meg teamet her. Jeg er nedover, jeg trenger ikke lys enda. Ja, ses senere. Skogen. Gå gjennom skogen her for å komme til skogen. Ja, nå går vi gjennom skolen her for å komme til skogen. Litt ned på, eller det er litt lenger ned her. Så hvis vi bare går... Ok, er du klar? Ja, det er greit. Ok, sånn. Ja, greit, takk. Ja, vær så god. Vi er nå utenfor skolen, og vi er på vei til skogen som er rett over der. Så. Ja. Alt vi gjør nå er å vente på en telefon fra Ulrik, for å se om han har kommet i posisjon. Så da er vi bare ventet. Og venter skogen på oss. Jeg bare filmer helt til jeg får telefonen. Shit! Der er han, vet du. Nå! Høytaler. Høytaler. Hallo? Gutta! Hva faen? Skjønte dere det? Hva hendte det? Faen, se der! Shit! Slå lys. Dere har ikke lys. Fort. Faen. Hvis det der... Vent.
Hvis det der var han, så klikker jeg den på. Fort, fort, fort. Jeg slår på lyset. Jeg slår på lyset. Faen. Jævla. Ok, jeg er nå fortsatt ikke sånn. Sigurd, bak deg, bak deg, bak deg! Faen! Faen! Sigurd! Jævla faen! Sigurd! Ned, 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 ned. Ok, ok. Du, løp som faen! Løp som faen! Du, ok, Erik, jeg tror det. Jeg tror det er trygt nå.